Og i oppgave 1 så skal dere lage et ER-diagram for studieprogramstudent emner og hjelpemiddel til eksamen og eksamensresultater. Og her står det masse informasjon. For eksempel et studieprogram identifiseres gjennom program ID. For eksempel så har Logistikk ASA en program ID 3 og Petroleumslogistikk 369. Og videre skal vi ha studieprogrammets navn og studiested. Så har vi emne som identifiseres med emnekode. Og for emne ønsker vi å ha informasjon om emnenavn og studiepoeng. Og så kommer det en informasjon her at et studieprogram kan ha mange emner, og et emne kan inngå i mange studieprogram. Altså vi har en mange-til-mange-relasjon. Og i den forbindelse så må vi registrere om et emne er obligatorisk eller valgbart, og i tillegg hvilket semester det er anbefalt plassert i studieprogrammet. Semesteret kan være 1-6, men ikke alle emner er plassert et bestemt semester, og det gjelder særlig valgemner. Og så har vi student, som vi skal identifisere gjennom studentnummer, og vi vil videre ha fornavn, etternavn, startår, mobiltelefon og e-post. Og en student er tatt opp ved ett og bare ett studieprogram, og et studieprogram kan ha mange studenter. Det vil si at vi må ha en kobling mellom student og studieprogram. Videre så skal studentene ha eksamen i emner. Og en student kan ha tatt mange eksamener, altså den kan ha mange emner. Og et emne kan være tatt av mange studenter. Og vi skal ha informasjon om eksamenene. Altså vi skal ha dato for eksamen og eksamensresultat. Og da selvfølgelig studentnummer og emnekode. Og så har vi for alle emner skal det oppgis tillatt hjelpemiddel etter følgende hjelpemiddelkategorier. Da har vi en kategori og vi har en beskrivelse. Og et emne kan være knyttet til inntil 2, altså mange. Og en kategori kan gjelde for mange emner. Og så skal de tegne opp den modellen her, og det skal nå vise i draw.io. Når de skal lage et sånt ER-diagram, så må de ha den kråkefotnotasjonen og den notasjonen. Og den finner de under Entity Relation-diagram. Men vi åpner blankt ark, og så finner vi Entity Relation her. Og da begynner vi med den første som var studieprogram. Og den skulle identifiseres ved program-ID. Vi skal jo også ha navn på studieprogrammet og studiested. Sånn. Da har vi den ene tabellen. Og så har vi emne. Den skulle identifiseres med emnekode. Vi skulle også ha emnenavn og antall studiepoeng. Da har vi de to første. Og så står det et studieprogram kan ha mange emner, og et emne kan inngå i mange studieprogram. Og da får vi den mange-til-mange-relasjonen, og det vil si at vi må ha en tabell imellom. Og da må vi ha en med 2 primærnøkler, den finner de der. Og da skal vi ha, hvis vi skriver en stjerne foran og program i det. En stjerne betyr at vi henter informasjon, eller at det er en slags fremmednøkkel. Og så selve stjerna gjør ingenting. Det bare viser at det her ikke er hovedtabellen for den nøkkelen.
programidé og emnekode. Og så skulle vi ha om det var obligatorisk eller ikke obligatorisk, og anbefalt semester. Og da skal vi koble sammen det her. Og når vi går fra mange til mange med en imellom, så skal vi ha en til mange, den der, en obligatorisk til mange, ikke obligatorisk. For det vil si at et studieprogram, jeg skal hete studieblad, et studieprogram kan inngå en studieplan, men et studieprogram må ha eller være knyttet til et studieprogram. Og videre så kan et emne være knyttet mot et studieplan, men en studieplan må ha et emne. Og så står det student. Da har vi tabell student, og den skal identifiseres ved studentnummer. Og vi skal også ha fornavn. Navn. Fornavn, etternavn, startår. Så må vi legge inn flere rader her. Det gjør vi med den. Startår. Mobiltelefon. Og e-post. Og i tillegg så skal den være tatt opp på et studieprogram. Så da legger vi inn program-ID. Program-ID trenger ikke å være i nøkkelen, for du trenger, for å identifisere studenten, så trenger ikke program-ID å være i primærnøkkelen. For du trenger bare studentnummeret for å identifisere alt det her. Men vi skal knytte studenten opp mot program-ID. Og en student er tatt opp bare ett studieprogram, men på et studieprogram så kan det være mange studenter. Så da skal vi fortsatt ha den der, og da blir det å se litt rar ut. De koblingene. Men jeg kan flytte den her på andre siden. Så. Da har vi studenten, vi har studieprogrammet, og vi har emnet. Og så skal studentene avlegge eksamen i emnene. Og en student kan ta mange emner, og et emne kan ha mange studenter. Da har vi igjen en mange-til-mange-kobling. Og vi må ha en tabell i midten som går på eksamen. Og da skal vi ha studentnummer og emnekode. Og vi skal også ha informasjon om dato og resultat. Og en student kan ta mange eksamener, men eksamen må være borte her litt knyttet. Så vi får sette den der. Bare vite at den der skal være knyttet opp mot studentnummeret. En student kan ta mange eksamener, men en eksamen må være knyttet til en student. Og samme med emnekode. En emnekode kan inngå i flere eksamener, og en eksamen må ha en emnekode.
Til slutt så hadde vi tillatte hjelpemiddel. Og da har vi hjelpemiddelkategori. Den skal identifiseres med en hjelpemiddelkode. Og det må ha en beskrivelse. Sånn. Og et emne kan være knyttet inn til to hjelpemiddelkoder, altså mange. Og en hjelpemiddelkode kan inngå i mange emner. Vi har igjen en mange-til-mange-kobling. Og vi må ha en koblingstabell imellom. Så må det være emne pluss hjelpemiddel. Og da må vi ha hjelpemiddelkode der og emnekode. Og vi har samme type kobling. En hjelpemiddelkode kan være knyttet til mange emner og flytte den forskjellig bedre ut. Hvert emne kan ha flere hjelpemiddel. Men kombinasjonen må inneholde en emnekode, og det må inneholde en hjelpemiddelkode. Så sånn ser det der ER-diagrammet ut for oppgaven. Og da blir det mye lettere for dere å bygge opp det her i Access.